kvöld. Deiligt at søtja dykkon, og deiligt at vere her, og takk fyrir sangen. Fantastiskt, glæver og gaua sangur, òsne vi gaua om bådskapet at jeg slipper vi. Som vi har hørt å byrja vi, så vi til kvöld samleie til dette her evne, til alt vikskiftet, til dette evne hver ærstu, og under evne i kvöld etterlustur. Og jeg er ferdig at byrja vi at lesa som ørende, som var å lise til byrjan, og med den gaua hiran, som løyter etter sjønnen spørstmista seie. Og til å lese vi i Lukas 15, og jeg er ferdig å lese fra vers 8, og til og vi tjei, og til å gjøre så i Jesu navn. Men atler tottlarar og syndarar held oss nær at honom fyrir at loja av ham. Og bægir farsearnir og hinni skriftlært og knarrav og søtt og hesin fagnar syndarum og etur sama vittaumum. Men han talaði hetta luknese til tørra og segi Hver tikkara som hefur hundra segir og hefur mist ein tørra Letur ikkje tar nutju og nuiti vera etter i heianon, og for at løyta etter du borstemista inntil han finner han. Og ta igjen, hever funni han, legger han han fegin av heranar, og ta igjen kjemur heim, kattlar han saman vimmern, synar og grannar, og sier Vittor, samgleist vi mer, du at jeg har funnet seimoin som borster færen vær. Jeg sier til ham, såleis skal være møyre glede i himmelen om en syndere som vender om, enn om nødde og nødde i rettvis som ikke har omvending for den egne. Høyla i feir, vi sier til takk for tøyt høyla i år til dere i kvöld. År tøyt samløyde. Leta lysa okkun vegin til samlauka og sælu æsni hesa løtu. Amen. Petur, han var en 11 år gammal drongur. Og han dotte så almyntelig vel at teltja. Han hei gjør seg et skip som var en meter lengt. Pappen, han hei gjort henne sin til å gjøre kjølen, og mamman, hun hei seima til kvito seklene. Og nå skulle skipet fære at rønta skiklast og i sånn ståre hilen som var her i nånt. Så æren sette Petur skipet i hilen. Vinteren fyllte seglene, og kjøleren helt skipen hun oppe. Skipet silte spekelige fram vi årbakken hun. Men knapplige, så skifte vinteren. Og skipet rek ut i myen hilen. Petur rønte jeg renne at han var, men det var jo sånn. Han rakk ikkje etter skipen hon. Hjelparleisur så stod han her, og sa skipet bare færa langur og langur borstur, til det at enda kvarv. Petur græt. Hetta vær jo ikkje bare okkur til vildarligt skip. Hetta vær hansara skip. Så nu var horve. Trutja viker etter at han hei mist skipet borstur. Så får Petur en dag en tur vid pappasynon inn i bojen. Ta kommer der fram vid enternuslehandlen. Og så gikk der her og hukte at noen lot noen som stod i vinter igjennom. Knapplige. Så stuvna i Petur. Her, og i
vindeganum her stau hansara skip. Onkur hei helst funnet da og lette da inn i endernuslehandlen. Og her stau da nu til a kosta 100 kroner. Petur, han hugsa i kjøtt, og så venter han seg med pappa sin, og så sier han, «Pappa, kan jeg lene 100 kroner? Du skal nok få et attur til vi kommer hjem!» Pappa Petur, han var en klok med vår, så han sier, «Ja, det i leie, det så vel, her 100 kroner!» Og så får Petur spetter inn i handelen. Og i handelskåndene, så sier han bare, «Kan det!» Jeg vil fegin kjøpe hatt av kjipet som stender i vinteren nå. Du er det mot. Handelskonen, hun undrer seg sin tur, men så gav hun Petur i kjipet og tok der 100 kroner. Da Petur en av luttla løt og søttene, tjekk om han etter venen vid kjipen og under armen, så var han enn møyre fegin enn fyrir trimon vikon sujane. Og han sier ved pappa sin, «Pappa, nå dette og i ødlån for en motskip, til nå har vi bæget gjørsta og kjøpta.» «Ja», sier pappen, «nå det sannelig tutt skip.» Vet dere just som dette skipet i søvnene, og god, drongren som bæg bygde og kjøpte skipet. Og vi kan så kjente hans matrønnsen fyr i okken, da han så glæv og var rennende i høym vi som borsterblivna skipen hon, som han nu har finnet i atter. Erren og så overfegen og stolter. Det er ångan tydning om skipet kanskje har finnet ångan snudd eller kanskje ikke så akkurat så vekkert ut som tar han første fyrir sette det i hylen. Toi, kjipe, det var jo hansara, dyra bæra åkn. Og just så løys god. God, han okkara fægir. Og til å bia vid allar helst kvendt han øynast av det, tar vi bia fægir vår til dømes. God, han ikke som okkara gjæriske fægir, selv om vi gitt at de aller fleste av okkom vet at utan Iva var rymelig velnøgt om god ikke var nekv møyr enn det. Men det han. Nekv møyra. God, pappi okkara, han elskar okkom vi enn evigum og skiljande kærløyga. Enn kærløyga som vi slett ikke å førfyre at skilja. Og som vi slett ikke har årfyr. Vi har omgant å oppleve en sånn kærløyga. Og det er færre vi heldur omgant ærestene at oppleve. Ikke fra nøkron menneske her jeg gjør. Og god, han elsker sannelig øysene til. To, som sitter her i kvöld, eller to som løyer av. Øysene til, som ikke kjenner det, elsker jeg. Og øysene til, som ikke elsker til sjølven. Vi leser i 4. Johanser brevet 3:8, «Sutje gusse miklan kærløyka fægeren hever sutt okkun», at vi skulle være kallet Guds bøden. Og det vi. Og i Jesaja 4:6 stender, «Tu Herren var fægir. Vid løyre. Tu okkun hever mynda. Handaversk tutt vid ødl somul.» Ödl somul. Ödl vid Guds handaversk. Underfullt skapa av okkara älskaja fäger som gav
sin einasta son i dejan för att vi kunde vara bjärka. Sådje går som Miklan kärlöka färgen ur suttakon stöta. Sådje, hitje. Och vi skulle inte hitja lunche och i åren för åkara färgare är vi sådja gosse störor hans kärlöka är. Låt oss synge detta vers samman. God måtte færa fra Jesus for at være sammen vi okkom. God, han var villig til å si nei ved sin egna son for å kunne si ja til tuin. Tuin synd, hun skyldte til bostur fra gode, men synden var løgt av Jesus. Synd ja. Jesus, mina synda skog, och hör och låt det bära. Halleluja, måtte svart och hand, och torna grund och vera. Måj synd och krass i honom med. Jesus sier av krossen hon. Han er nu tuin, sier. Nu er veveren til Guds atter åpen. Tui, Gud elskar te. Og han vil så fegen vera saman vi ter. Og i kvöld så spyr han te. Hver erst du? Han løyter etter ter som erst vilst og vilst du borstur fra honom. Varst du av at du erst blivin borstur? Nær hev to søgnast vere tja krossenon og se Guds kærløyga? Er det kanska lengt søgjane? Så spyr god te i kvöld. Hver erst du? Kanska så krekva til jongstene. Etla, kanska erst du øyne av tøymon som erst bliven så spekelige borstur fra gode, og nu gonger du og løyter etter omkron frie og omkron kærløyka, etla møvlig ærast denne, enn her som vi vita at han sanne frieren og sanne kærløyken er å finne. Og i det, så er det så grulig oppi i tøyen etter her at vi skulle løyte etter frie og møgning ved løyven noen, alle ærest denne enn tja gode. Først og fremst, som vi løyte inn i ujåkken sjølven. Og jeg tror at denne her sjølvrealiseringen er så øyelig høyt i meten, så blir dette den av meg sjølva, og som så lagt det så størst. Det er at
jeg kan alt om jeg bare vil, og ånden skal få det mer at nå av min malen. Og om jeg ikke har noe høy mal for meg selv, så er jeg rettelig å kikse. Og tog, så må jeg sørge fire, at være vel fire og sørge godt ut. Jeg må takke avbyrde av meg selv og min liv. Jeg må leve opp til krøvene fra samfunnet. Og ikke minst, min egne krøv. Og til å nekve av dere, så krøvene alt å høre. Og så færer vi til at løyte etter noen mening. Løyte etter kvult. Løyte etter frie. Og så ljøver båskaperen fra høymen så tydelig. Anta bare djupt. Fær lengt ned i bordet og løyte etter frie. Renn en tur. Føl til sjølven. Løyte bare langer inn og langer ned i bordet. Om du ikke fikk frien og fanns den her først og før. Ødel svær til alle avbjørnker å finne åkerstene her inne i deg selv. Kanskje det årsøkken til at så nekv så ønsomme i det. Det ønsomme som vi opplever i dagens samfunnet. Det har vært omgant å være så mange mennesker av hjørne. Og det har vært heller omgant å være så mange som har kjent seg så ønsomt. Og kanskje så ligger Sverige akkurat her. At vi bare løyter i oss selv. Så inni i oss selv, her det ikke annet. En bare er. Og det kan kjennes øyelig ønsomalt. Bare at finne seg selv og ångan annan. Det så ønsomalt om det bare to og detteren av til selv som over atlan tøtning. Ta så akkurat som ikke etnast i tunne løyve. Ta du kanskje ikke mekna i at leve opp til at disse krøvene, så det at du nekna skuld. Du rekker ikke til. Det du nekna skuld. Du finner noen sannan kærløyga. Det du nekna skuld. Ongen frier, ongen gleder av hjemme. Det du nekna skuld. Du er Robertna. Ta öll svär och alla lösningar skulle bara finnas innan utar självon eller omkring tomrummet. Så det inte att finna. Och jag tror att kröven till oss själv är så öjliga hö och vi tar en attlan och en vän om att allt ska vara så perfekt. Så det är så lätt att missätnast. Ta det missetnast, så vil øynsemme bare oppe til større. Og ta kjemme kanskje øynsene skommen snøykjente. Jeg missetnast. Jeg rakk ikke til. Jeg har vi ikke vire. Jeg gitt at det var akkurat såere kjensler som den bostefærende såneren heie så han satt her ute med til svinene som vi leser om i samme kapitlet av Lukas. Tog fri en jøta sitte her og etta sammen med svinnen, det var det lagst at hun kunne fettle. Tog svin var jo øren, kjør som bare småslående. Så sonren, han er åttan Iva, opplevde et øyelig vånbrott i seg selv. Kanskje har to øyne opplevd akkurat så et vånbrott. Kanskje så føler du til akkurat på en ny øsne ordentlig å kikse igjen. Men så kan jeg bære der på en ny disse fantastiske gledebøyene. God løyter etter det.
tær. God løyter etter tær, her som to sitter og krekva det, og føler det missetna igjen. Han løyter røysen etter tær, som sitter mittlen svinene, erst flower av der sjolven. I kvöld, så spyr han te, bad mot, hver erst du? I samme kapittel leser vi et øyne luknelse om borstermist og drakmene. Og her leser vi at konan hun søper huset for å finne drakmene. Hun ikke bare løyter, hun søper. Og vi søper her som det er skite. Og her sier dere at Gud, han vil feien finne til her, som til er ekvelige skyte. God, han er ikke bensjen for å få skittne fingre. God er ikke bensjen for å søpe og greve. Jesus, han sæt jo og åt, sæt man vid synderen, og han fagna i døgnet. Det vil det ånden annen gjøre. God løyter etter her, just her som to erst. Åttes det å skyte et la tjejelig til at Gud ikke vil fære just her at løyta. Så to som kjenner det så skittnan og misnøttan vi til sjølvan, Gud løyter etter her. Og sjølt om du kanskje hever sanne at åttes anna menneska langkur hever hoa finna det, så løyter Gud enn etter tær. Han vil bjerga tær og bæra til høym. Tøy han elskar til. Tu erst hans arabaten. Tu er skapt til å høyra honom til og være saman vid honom og i atlar æver. Lursta tøy då han i kvöld kallar att he om att komma hem. Jeg kan vissa til om, ta verur fest i himle, ta to erst funnen. God, han dansar og råpar av glede om hverst øynaste baden som han finner atter. Hon lunges så etter der. Han lunges så innelig etter der, og at visa der og djeva der, sin kærløyga, sin fri, sina nåje och sina frälsor. Och ta i god hever funnet te. Så är ingen grund långkurs att här att gänga och strämpa efter att skola klara allt det som du hälter att du ska nå. Att du måste bliva akkurat det som du attladar. Ty det här ber ju slett sig till. Det är görligt. Men nu kan du kvila pura tryggt i att du kan bliva akkurat det som god attlar att du ska vara. Du kan kvila tryggt i hans örmån. Och du kan lägga alla storaner, alla attlaner i hans händer. Ty han vill så fegen döjla livet. Samma vittar. Han vill så fegen vara tuin välöjare. Han vill vara tuin vinnor. Tjock någon allt ut liv. Tui är inte långt allt av att allt är av honkor av
ter sjálvum. Men nu er det god som gjer sin gjerning ui ter og i djøknun til. Verset er hansara og ikkje tutt. Som i søvende vi hørt om skipet, så vi skapa så fin og føvor av gode sjálvum. Men vi rymte og borste fra honom. Vi vente honom bætje. Vi sinte av honom. Vi møte honom. Og tog kunde vi ikke langt være sammen med honom. Men han hever kjøpt honom atter. Ikke for 100 kroner og gjennom enda norske handle. Men han rinte deg ved Jesu deg og opprøst. Og så høy han prøys, hever ånden annar golde. God hever bæje, skapte og kjepte. Til bæra tja honom at han sanne friren og han sanna kvulten a finna. Krekva det du ikkje møyra. Lursta ta god i kvöld, nevner te vi navne og sigur at du erst hansara. Lursta nu ta han kattlar te svin. Då han säger, Badmutt, kvar är du? Amen.